Enn det der Terjern Jeppson. Jeppson, ja. Sjala kan finne på noe her da. Ja, han slår nærmest i blinde inn. Oi, Nikolai Andersen som på den. Nikolai Andersen som i skåringsform. Altså etter tre skåringer på annet laget i siste kampen. Har fått sjansen her. Ja, der kunne Nikolai vært heldig med passningen, men den nådde ikke fram. Og det Oppsal som kommer tilbake. Vi vil ikke ha Oppsal inn i kampen her nå, FKT. Ja, kan bli farlig! En glimrende heading! Og hvor var markeringen? Ja, det kan du lure på. Det var det tellefeil. Står og ser på ballen mens innlegget blir slått, og da er det enkelt for målskårer Charles. Flott heading. Ingenting Tobias Midtlyng kunne gjøre på den. Nei, det var fra kloss hold, og han hadde ikke mulighetene der. Tobias Midtlyng altså i mål, og dette likte vi ikke. Nei, nå er det igjen spenning i kampen, så det må FK Tønsberg opp et hakk igjen. Ja, det liker vi selvfølgelig, at det er spenning i kampen. Det skal vi absolutt si, og for Oppsal så var dette kanskje en ny vitamininnsprøyting. Så det viktig for Oppsal nå å holde unna, sånn at ikke 4-2 til FK skulle komme kjapt. Da kan det nok bli tøft med motivasjonen de siste 20 minuttene. Men det Oppsal altså som har ballen og eier kampen akkurat nå. Nei, han er ivrig på sidelinjen her. Tydelig ikke fornøyd med hvordan FK Tønsberg-spillerne presterer i øyeblikket. Ja, Jota, en fin vending der. Så kan FK Tønsberg komme, men en dårlig føring med ballen av Jonas Johansen. Og her har vi altså Oppsal igjen. Fylle på mer med folk fremover nå, Oppsal, naturlig nok. De øyner en utligning her på gressbanen. Kanskje blir det en lang kveld med ekstraomganger og straffesparkkonkurranse. Det vil de nærmeste 20 minuttene vise. Ja, kommer han på. Der er Jona, der er Tobias. Kom på et løp igjen, Chima, som så absolutt har kommet tilbake i angrepet til Oppsal. Nikolas Edgren kommer med et innkast. Ja. Ikke lett å bryne seg på han Sjåres. Kommer Oppsal igjen altså. Oi. Han blir farlig. Godt innlegg, men der rydder Jonas Grieg heldigvis opp for FKT. Nytt farlig angrep fra høyre kanten av Oppsal. Var nær at Emil Silnes lyktes. Så blir det en sprintduell her. Oi. Helt enig. Tror ikke det var noe. Helgerud, han vinker i hvert fall situasjonen unna, og jeg tror ikke at Mikkel Gulbrandsen gjorde noe galt i duellen der med Nikolai Andersen. Det hadde vært tilfellet vært billig.
Langt fra midtlinjen da. Oi, dårlig tilbakespill. Ja. Og der heller ingenting der. Den på grensa. Den var på grensen. Det var på utsiden av 16 meteren kanskje. Ja, han treffer ballen, ser vi på reprisen her. Han treffer ballen. Ja da. Det gjør det. Var nok ikke noe frispark. Da spørsmålet får vi kalle det en god takling I hvert fall. Og han ligger nede fortsatt vår Thomas, kjære Thomas Utter, men på beina igjen nå. Spørsmålet om han treffer beina til Utter først der, ja. Før han treffer ball, men vanskelig å se. Det gjerne det som de litt vanskelige situasjonene å bedømme, om det først på ballen eller først på beinet. Ja. Men en pen gjennomløping var det I hvert fall. Det var det. Forsøker FK igjen. Her var det regn på ballen. Jota. Jonas Johansen. Og så det vel Harald Danielsen som kommer. Oi. Og en god mulighet der. Ja, bra innlegg av Harald Danielsen. Heading at Utter Jensen burde vært en annen kvalitet. Kom litt for lavt på ballen, og da går den gjerne over. Ja. Oi. Stusser Nikolai ballen videre til Granit Sjala. Og Sjala, god dribler. Men Thomas Utter, han... greier ikke å vinne den ballen. Og utspill fra Mathias Eriksen. Kvarteret igjen på gressbanen. Står altså 3-2 til hjemmelaget I en kamp som beholder spenningen. Så fikk ikke Epson noe på den situasjonen der, og Oppsal kan bygge opp igjen. Trer igjennom der, offside. Ja, det tror jeg var helt riktig. Det luktet offside av den situasjonen. Kommer Oppsal med dagens siste bytte. Det Ryan Dogman som skal inn for Oslo-laget. Så det offsiden som blir spilt ut av Tobias Midtling da. Der vinner Oppsal duellen. Se et eksempel igjen på at der, ja, skal se. Se her, ja. Jepson, ja, nå kommer Jepson. Får han spilt fram til Sjala. Sjala, hva gjør du? Kommer skuddet kanskje? Ja, det gjør det, men går altså over mål. Sjala ofte god I de der en mot en situasjonen der sånn. Så en fantastisk scoring I fjor, husker jeg. Det var limt opp I krysset. Akkurat samme situasjon. Men denne gangen også over mål. Her kommer han igjen. Kommet mer med kampen Granit Sjala nå, så Nikolai Andersen da. Hva gjør du? Ja, legger inn og over til Jonas som Den gikk like over krysset. Fint innlegg. Og Jonas tar ballen på direkten. Og nær 4-2 der. Godt angrep. Absolutt. Ser som FK Tønsberg skal komme litt tilbake nå. Men...
Bra av Oppsal også. Ja, de spiller bra Oppsal ut på her nå. Bruker hele banens bredde. Nå må det skjerping I FKT-forsvaret. Litt farlig klarering, men Oppsal må helt tilbake på banen, og Nikolai nære på at han fikk med seg den. Og Mathias Eriksen spiller med sin keeper. Og alene der oppe ligger Nikolai Andersen. Kjemper med to Oppsal-forsvarere. Jota retning Jonas Johansen. Så kommer Oppsal på høyre sida. Fin forskjelling. Veldig hurtig. Oi. Og der kommer... Ja, er heldig der. Der tror jeg kanskje at FK Tønsberg var litt heldig. Det luktet litt felling av den situasjonen der. Ja, det kunne se sånn ut. Men... Skal vi se. Nei, han faller lett. Han faller lett. Synes det. Vi får si det sånn, men... Jeg ikke så sikker på om... Det hadde blitt protestert voldsomt hvis han hadde blåst for straffe der, altså. Jeg tror nok Harald Danielsen ville protestert, I hvert fall. Ja, men det gjør vi gjerne. Så Mathias da, som spilte på høyre kanten I store deler av kampen, trukk tilbake som bek etter at Nikolai Andersen kom inn. Ti minutter igjen på gressbanen, og spenningen absolutt til stede fortsatt her. Ingen tvil om det. Nei, da kampen lever som bare det. Se om FK Tønsberg får I gang aggressiviteten igjen. De hadde en periode hvor de var veldig flinke til å gjenvinne ballen høyt på Oppsal sin banehalvdel. Se om de får I gang det igjen. Kommer det I hvert fall et frispark, og det det med Jota som skal legge med sin høyre silkepot. Se hva han gjør nå. Inne I feltet så står Sjala I tydelig offside-posisjon, forløpig I hvert fall, men vel på vei ut når Jota på vei mot ballen. Det han. Pent innlegg der, og keeper sikker. Mathias Eriksen, keeperen til Oppsal. Hadde ingen problemer med den. Ja, himmelen av Sjala nå. Hva gjør du? Nå kunne du slått ballen til Nikolai, kanskje. Ja. Men Sjala går selv. Hens. Og så det vel et straffespark, det ikke det? Blir jo reddet med hånden, det skuddet der. Få se på reprisen her. Det lukter jo voldsomt. Han holder henda inn til kroppen sin, men ja, det kan diskuteres. Det kan diskuteres, men det var vel heller ikke innenfor 16-meteren. Sjala spiller med Utter, men nei, med Jeppson, men det blir ikke noe av det. Kommer et bytte igjen, da det vel FK Tønsberg som ikke har eller som har et bytte igjen her. Ja, og da det tid for Alagi Sanyang. Hurtigtoget. Ja, spennende spiller Alagi. Han tekniker og en spiller for fremtiden. Så vi får se hva han kan, om han kan prege kampen den siste minuten her. Det var Jonas som gikk av. Og da går vel kanskje Sanyang... Han går I hvert fall frem I angrepet. Forløpig legger han seg ikke på venstre kant, men på høyre, hvor han vel trives best. Ja, vi får se om Sjala flyttes over på venstre kant, og Alagi tar høyre kanten. Gjenstår å se.
innkast til, til FK Tønsberg her nå. Mathias Eriksen skal kaste inn. Stusses videre av Sjala, men ja. Sterkt gjort. Ja, veldig bra gjort av Nikolai Andersen. Som selvfølgelig ganske så sugen på å score her, etter å ha gjort tre i den forrige kampen han spilte med annet laget. Det er klart han vil vise seg fram. Han vil jo spille han som alle andre. Så vi får se om han får satt inn den fjerde FK Tønsberg-skåringen i dag. Det ser faktisk ut som at Alagi tar plass i offensiv midtbanerolle, så blir Ytter flyttet ut på venstre kant. Og der kommer han. Nikolai, nei, han rekker ikke den. Nikolai Andersen. Oppsal avklarer og kan sette i gang igjen. Der må det bli frispark. Det er det. Oppsal må jo ta høyere risiko nå hvis de skal få med seg noe resultat herfra. Så vi må jo flytte folk opp. Ja, og det ser det også ut som Oppsal gjør. Nå som Mats Paulsberg skal ta frispark. Flere Oppsal-spillere enn noen gang inne i feltet her nå. Og innlegget kommer, og rett i fanget på midtling. Nå kan FK Tønsberg sette i gang en kontering hvis Tobias rask. Det gjør han. Nå det 4-3. 4-3 så lenge det varer. Og så kommer den. Så kommer det en håpløs passning. Se her, ja. Kommer Oppsal igjen, altså. Bra av Adam Pytter. Ja, Adam Pytter rydder opp. Så raskt fremover nå, Jota, så slår han vel ballen til. Perfekt til Alagi. Alagi, ja, og Alagi kommer nesten alene med keeper, men inn til Nikolai. Og så Nikolai Andersen. God redning. Treffer keeper. Alagi. Og dermed blir det utspill fra 5 meter. Det var nære på. Kom 2-1 der altså, FK Tønsberg. Og burde vel ha satt den berømte spikeren i kista der. Men Oppsal, de gir seg altså ikke. Nei, de må fremover nå. Det 3 minutter igjen av ordinær spilletid. Så skal vi se her. Kommer nok et skudd her. Oh. Men til side for mål. Det var innbytter Marius Rosendal som prøvde venstreslegga. Ja. Ja, nå kan du gjerne ta det litt med ro, Tobias Midtlyng. Vi teller ned her altså for å få FK Tønsberg da til annen runde i cupen. Men FK Tønsbergs patrioter, de har ingen grunn til liksom å være sikre ennå. Det har de så absolutt ikke. Ja, der kommer frisparket. Det obstruksjon. Når det går mot slutten sånn, og jeg tenker på denne Don-kampen for et par år siden. Nei, vi helst ikke minnes om den kampen der. Det var, Men den beviser at alt kan skje. Det kan det. Får vi se her. Du kan gjøre noe på den dødballen her. Nå hele Oppsal-laget fremme der, bortsett fra en mann som ligger igjen i midtforsvaret. Og så de gode til å slå innlegg også. Her kommer vel et skudd. Det gjør det. Panik. Kunne gått bort. Ja, og så slår du direkte. Ja, Alagi alene. Alagi alene. Ball spretter litt. Kommer seg ned. Hva gjør han? Nei, dårlig dribling. Forsøk på å gå forbi der, men Alagi han lyktes ikke. I stedet er det Oppsal som kommer.
Det er ikke tilbakespill, så den kan du ta med henne. Den kan du ta med henne, ja. Og det gjør også Tobias Midtly. Roer det ned, mens Chima står og ser på. Dårlig utspill. Det er Charis Amadi er det som spiller på topp her nå for Oppsal. Fin passning over på venstre kanten. Her kommer det mange. Hva skjer nå? Og velger å spille ut altså til... Igjen så blir FK Tønsberg-spillerne stående og se på innlegget. Ja. I stedet for å telle opp folk. Charis som er... Mannen som skal gjøre det foran mål til Oppsal, det ingen tvil om det. Nå vi på overtid her på gressbanen. Og det Oppsal som presser på. Men Nikolai Andersen fikk nesten tak i den ballen. Og så har vi han der igjen. Nå det kjempenulighet for Nikolai på løp. Og en nylig passning av Dagli. Veldig flott passning, og der punkterer han i kampen. Ja da, det er herlig satt. Ærlig satt av Nikolai Andersen. Fantastisk passning av Haji. Kampen og Nikolai Andersen som vi ser altså på reprisen her setter ballen veldig pent til side for Mathias Eriksen i Oppsal-målet. Og dermed folkens, da tror jeg vi kan si at FK Tønsberg i annen runde i cupen. Ja, og det Nå vet du, Stian, nå spenningen begynner. Hvem det Norges fotballforbund kommer til å sette opp mot FK Tønsberg? Nei, de må sette opp mot Sandefjord. Det synes jeg. Ja, det har vært gøy å få Sandefjord her hjemme. Og forhåpentligvis en ny kamp som vi hadde i 2007. Det har vært veldig gøy. Her kommer en hilsen til Norges fotballforbund og dere som setter opp cupen. Vi ønsker oss Sandefjord fotball, for Sandefjord fotball også videre, for etter de meldingene vi har fått så leder de 2-0 over halsen. Det høres jo så veldig fantastisk ut, men cup er cup, og de har nok rokert litt på laget sitt Sandefjord også, tenker jeg. Nei, det blir spennende å se oppsettet, og som du sier, det var i 2007, og det 9 år siden, så det ikke noe rart om FK Tønsberg og Sandefjord skal møtes på nytt 9 år senere. Se her, ja. Nikolai Andersen igjen. Nikolai igjen. Det smart, Nikolai. Ja, da han tok han opp, da. Oi. Se så elegant han gjør det her, altså. Han lurer den ene etter den andre. Så smeller han den opp i nettaket, Nikolai Andersen. Men jeg tror ikke du rekker å score 3 i dag, Nikolai. Nei, det skal bli vanskelig. Men uansett, kommer inn som innbytter og scorer 2 mål etter 3 mål sist. Det god dag på jobben for Nikolai Andersen. Og han setter jo press på de andre spissene her, sånn. Ja, det gjør han så absolutt når det gjelder laguttak for neste kamp. For neste kamp, den går altså her på Tønsberg gressbane. Førstkommende søndag, klokka 16. Den kampen fortjener mange folk på tribunene. Og hvis du ikke har anledning til å komme på gressbanen søndag, så vi altså tilbake på tb.no. Enten du nå ser kampen på din iPad, på PC-en eller på mobiltelefonen. Vi i hvert fall tilbake søndag om bare noen få dager. Skal vi bare få med oss det siste som skjer her på gressbanen nå, så altså 5.